Stjernen på besøk hos Frisk Asker til Botn og Bjær uavgjort i starten av tredje periode når Fredrik Lystad Jakobsen serverer til Ken André Olim som tar heimlag opp i 3-2-leien. To minutter før slutt sikrer René Corbet-Sigren med sin andre scoring for kvelden. Frisk vinner 4-2 og tabelljomben ligger nå bare 3 poeng bak Fredrikstad. Laget på åttende og siste sluttspill.